Er det du som springer nå, eller er det en annen en? Nei, jeg springer ikke. Det var en annen en. Nei, du tok piken egentlig. Ja. To eller en? Det var bare en. Instant, eller? Ja. Jeg hadde tenkt folk ute. Ja. Da er jeg med tyngre våpen her nede, hvis det... Nei, jeg downer han sikkert bare. Det er bare det at jeg har på full auto, så jeg dreper de nesten med en gang. Oi, to mann så jeg lander her nå. Ja, det er duos. Ja, men det var liksom så... Det ligger en AKM her, men faen, jeg tar bare ut når jeg springer. Hvor er de? På deg? Nei. Det huset her, kanskje? Er det deg de skyter på? Nei. Jeg skulle se om jeg kunne finne de, jeg. Ja, de er bak meg. Bare campe her, springe inn i et hus nå. Sånn, kødder jeg opp runden hans. Sånn. Var det begge to det? Buttet det opp. Nei! Idiot, vet du. Hvor? Tror du at det var coveren? Æsj! Jeg ser han ikke, altså, det svarer. Nei, nei, nei. Det er helt, helt greit. Forbannet, altså! Det er så typisk. Når du har det gode utstyret, så skal du alltid fucka det til, vet du, med noe sånn tull. Ja, det er nok den retningen du står der, altså. Inne i bygget der, eller et eller annet. Ja, jeg lurer på om det var i bygging. Faen! Nei. Det er granatkasting-greiene, blant annet. Det er avanserte greier, i hvert fall. Faen, akkurat det jeg ikke ville. Jeg ville smoke bort hos deg. Oh. Neste, neste. Pande muren, pande muren, pande muren. Nei. Sjans! Han eller deg. Da har du en springer rett fra før der, ja. Ja. Bra kamerat nå. Ja. Det ble to stykker som sprang over veien der nå. Så jeg tror ikke du har noen oppe til høyre der. Der har du noen, ja. Han bare knocker out den. Hvorfor treffer han ikke der da? Rett på? Ah, ja. Ok, nå begynner jeg å springe. Løyp, nå begynner jeg å være raske også, de ringene. Hvor springer jeg ikke? Du har ikke våpen fremme nå, ikke sant? Spring her, der får du den der. Åh! Så de meg? Ja. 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 Det var bra du tok han, jeg bommet på. Veldig med lyd her, i hvert fall med bilene. Kjøtt! Åh, helsikker.
Jeg vet ikke kameraten hans, ja, ok. Han ser ikke skjøyt, det var jo meg i gang. Å nei! Nei! Ja, jeg skal bare komme bort til deg. Det er en høy ball der borte. Ja, hva tar jeg her for? Hva trykker jeg på dette her? Nei, du er i bevegelse igjen. I bevegelse. Ja, du må ta meg, faen. Kunne ha sirkelen. Kom igjen! Må i crouch. Da er du sikkert død. Jesus. Det er veldig nærmere. Gå! Jeg er så godt som du. Jeg må ta den første jeg. Helsikke, altså. Jeg hadde fått et skudd i brystet den der. Nei, du er død. Jeg nokker den ut, men... Ja. Ja, du lever jo. Ja, men jeg er jo i... Ja, men du dør ikke, da. Nei. Jeg er her, jeg. Og han er i livet nå, ja. Jeg er ikke... Sånn, ja. Drepte jeg her nå. Jeg må med deg selv. Ja. Jeg vet ikke om jeg klarer det. Nei. Nei.